Takk, president. Av og til så er jeg stoltere at jeg er fra Østfold enn andre ganger. President, jeg har lyst til å utfordre statsråden litt på dette som for så vidt representanten Hjemdal også var inne på, som handler om forutsigbarhet. Vi kan være ideologer eller ikke kan være. Vi er ideologisk uenige om hvilke virkemidler som bør tas i bruk for å hjelpe de sårbare barna vi her snakker om. Men den utfordringen jeg opplever at vi virkelig står i nå, handler jo om manglende forutsigbarhet. Jeg hadde gleden av å ha statsministeren i spørretimen i forrige uke og diskuterte samme problematikk. Også statsministeren sa at denne omleggingen til en økt andel statlige offentlige plasser vil ta tid. Men det betyr at man i stor grad er avhengig av de private i den overgangsfasen. Men med de signalene regjeringen stadig sender, både gjennom kommunikasjon og gjennom budsjettene, så er det klart at den forutsigbarheten er jo åpenbart ikke der, fordi man trenger tjenester fra. Hvordan ser statsråden på den problemstillingen at hun er avhengig av noen som hun kanskje sender litt negative signaler til? Statsråd Toppe. Takk, president. Det er jo slik at den planen vi har for at det offentlige skal ta i vare barn med størst behov, det er jo ikke noe nytt med denne regjeringen. Det er jo faktisk også noe som det forrige Stortinget sluttet seg til, og det var et flertall i Stortinget for at vi måtte endre norsk barnevern i den retningen. Og det er egentlig den politikken vi fører videre. Og nå er det jo sånn i dag at for en del plasser så står de private kommersielle for i hvert fall over halvparten av plassene. Og det er for de barna som også trenger mest behov for sammensatte tjenester fra helse og så videre. Og da tenker jeg at det er faglig rett også å gjøre denne omstillingen. Men vi vil jo være avhengig også nå av å ha private tilbud, både ideelle og kommersielle, i tida fremover. Takk, president. Den store forskjellen på det tidligere stortingsflertallet og det nåværende stortingsflertallet er jo et ønske om å øke den ideelle andelen versus å sette ned et avkommersialiseringsutvalg som sier helt eksplisitt at de kommersielle skal ut av velferdstjenestene. Det er jo en vesentlig forskjell. Og så er jeg glad for at statsråden sier, president, at vi er avhengige også i dag av de private for å levere tjenestene, og det har vært flere oppslag blant annet i Vestfold og Færder og Tønsberg de siste ukene, og det er nettopp derfor jeg stilte spørsmål som jeg egentlig ikke fikk svar på. Så lenge vi er enige om at vi i dag trenger de private aktørene for å levere et godt tilbud til disse sårbare barn og unge som vi snakker om. Hvordan ser statsråden på at vi er enige om det samtidig som signalene er veldig tydelige på, både rammebetingelser og de politiske signalene, at man helst ikke vil ha de her, men allikevel så innrømmer vi at vi er avhengige av de. Altså, ser statsråden at det er en viss dobbeltkommunikasjon i det regjeringen der kommuniserer? Statsråd Toppe. Det er jo slik at vi må kunne utvikle politikk i dette landet. Og når det er en situasjon i dag der vi på en så sårbar tjeneste er alt for avhengig av å sette barn ut på anbud og bruke private kommersielle, så må vi kunne vri tilbudet i den retningen som er best for barna og for en større beredskap og trygghet. Det kan skape en viss utrygghet for de private kommersielle, for det skal være et annet type tilbud enn i dag. Men dette var også varslet av det forrige Stortinget, at for tilbudet til barna med størst behov, så må de i mye større grad ivaretas av det offentlige selv. Og så er det jo slik at uansett så tenker jeg at å få inn bruk av private i rammeavtale og bort fra enkeltkjøp har en verdi i seg selv, for det er de dyreste tiltakene, de mest uforutsigbare tiltakene for barn og unge.